President, i Norge har vi tatt i bruk en bred virkemiddelpakke som skal bidra til å begrense alkoholkonsum og derigjennom redusere skadeproblemer som følge av alkoholbruk. Og som vi var inne på i den tidligere debatten, vinmonopolordningen er en av de viktigste alkoholpolitiske virkemidlene vi har, og bidrar til å stor grad begrense omsetningen av alkohol. For å kunne opprettholde vinmonopolordningen er det avgjørende at vinmonopolet driftes på en økonomisk effektiv måte. Siden lavere alkoholforbruk og regulering av alkoholomsetning er alkoholpolitiske mål, settes det ikke opp mål for vinmonopolets økonomiske resultater utover kravet til mest mulig kostnadseffektiv drift. Styret i Vinmonopolet har vedtatt at hver enkelt butikk skal bære sine egne kostnader. Dette er en vurdering som jeg støtter. President, en forutsetning for å opprettholde vinmonopolordningen er at ordningen har legitimitet og oppslutning i befolkningen. Vinmonopolet har en sterk oppslutning i det norske folk. For tredje år på rad topper Vinmonopolet TNS Gallup sin omdømmemåling blant 59 kjente virksomheter, godt foran Flytoget som kom på en fin annen plass. Vinmonopolet vil opprettholde denne plasseringen og arbeide hele tiden med å effektivisere driften og bedre tilgjengeligheten. Bedre tilgjengelighet til Vinmonopolets butikker har gitt sterk oppslutning om Vinmonopolet over tid. I dag er det Vinmonopol i 232 kommuner, og 90% av befolkningen bor i en kommune med eget polutsalg. Jeg er imidlertid klar over at det var og er fortsatt mange kommuner som ønsker Vinmonopol som ikke har det i dag. For å imøtekomme disse ønskene så har vi sørget for at Vinmonopolet kunne utvikle en ny, liten butikkmodell, den såkalte kategori 1-butikken. Denne butikktypen er spesielt tilpasset små handelssentre og kommunene med få innbyggere. Konseptet ble testet ut og evaluert i 2014. Evalueringen var positiv, men pekte også på at det var utfordringer med å etablere så små butikker. Disse butikkene vil ha marginal lønnsomhet, og selv små avvik for fastsatt driftsform vil kunne gi negativt resultat. Derfor må disse utsalgene ha relativt smalt varesortiment som er tilpasset kundegruppene i området. Vinmonopolet er en monopolbedrift som skal ha et representativt sortiment som dekker alle kundegrupper. Det at kategori 1-butikkene må ha kort åpningstid og ansatte som arbeider deltid, vil gi lavere varefaglig kompetanse, såvel som at butikken også er sårbar ved sykdom og fravær. Noen av dette vil kompenseres ved samdrift med andre vinmonopol, men for enkelte kategori 1-butikker er avstanden så store til et annet pol at det må drives som selvstendige enheter. Evalueringen viser at det kan etableres kategori 1-butikker der det er et markedsgrunnlag for en omsetning på 5400 liter årlig omsetning. I november 2014 vedtok styret å åpne 5 nye butikker i denne kategorien. Dette vil gi enda bedre tilgjengelighet i distriktene. President, jeg mener det er viktig å sikre fortsatt god tilgjengelighet til Vinmonopolet i distriktene. Imidlertid så mener jeg at det å sikre god varefaglig kompetanse og et varesortiment som representerer monopolets bredde, er viktig også for å kunne sikre oppslutningen om Vinmonopolet. For at dette skal være mulig, må det være et minimums markedsgrunnlag for etablering av Vinmonopol i en kommune. Jeg mener at etableringen av kategori 1-butikk vil gjøre det mulig for mindre butikker å bære sine egne kostnader, samtidig som Vinmonopolet kan etablere seg i kommuner med få innbyggere.